Ay, perdón. Perdón. Tengo que parar. Es por ahí, gran amor. Jeg trodde hun skal ha det kameramann, men det har ikke vært det sånn at hun tar det hvis det liker, og sånn hva vi kan gjøre, bare unntatt å være ute her. Når jeg spiller fotball, hun kan spille kanskje 3 timer. Der inne mål. Ta litt lys. Har vi lys her? Nei. Gikk meg ikke så det om. Ok. Mål. Fotball i byen i sted. Snart. Vi begynner. Da skal vi skyte inn mål, eller ikke? Bare vent, stopp, spenn! Jeg så en video. Ok, jeg skal ikke spille. Just det, så mye. Og skyte inn sin. Går det? Det vet jeg. Opps. Ser vi. Tenk at det kunne sett sånn. Nei.